Ser ut som Belle er på. Klatre litt. Var mye høyere før jeg kom med kamera. Det var ikke meningen at du skulle klatre ned igjen da, men... Ellers er det ikke så veldig mye som skjer for tiden. Ikke sant, Belle? Og ikke Belle A, som enkelte liker å misbruke navnet med, som... Jeg prøver ikke å lage lyder for lyden sin selv, for Tarantella er jo døv, så... Så det... Belle på klatrevegen, hvor jeg er litt faen i hva jeg er akkurat nå. Skal se at hun har lyst på helt på. Mister skjelett. Kose, kose. Boring. Ja, i hvert fall da. Her lille akrobaten på å leke litt klatre-tarantel. Ikke klatremus, det skal ikke det bruke. Nå ser du hva hun faktisk klamrer seg fast til ledningen. Skal se at hun spiller seg ut i mørket. Ja, jeg vet ikke hvordan det blir på video, men... I hvert fall, hun har litt... Hun har litt sånn... Klatre... Entusiastisk, da, se. Prøv å ta frem at, nei, det går ikke noe bøy der, det går ikke noe bøy der, det skal ikke bøy der, det skal prøve å bøye armen, men den var bygget litt, armen, nå tenker jeg om armen, det er bare så lett det, ja. Hils, ta sånn åttekos. Litt. Nå har jeg fått en kul stilling. I want to take you. Ja. Men da så vil jeg bare sammen alle sammen en jævlig god natt. Det er jævlig varmt. Det er ikke så varmt noe som det her pleier å være om dagen, men... Så skal jeg si. God natt. Ha det. Ha det. Ja. Og så reblogget i hvert fall, da.